har dere vært bekymret? Nå så jeg at det var veldig mange meldinger inne på snappene. Nå lurte dere fælt. Godjenta har sovet helt til nå. Fordi jeg sovnet igjen veldig sent fordi at jeg jobbet med den der deadline-videoen min. Jeg har hatt på vekkerklokka. Den har ringt helt siden 10, og jeg har slumret helt siden 10. Så hvert 8 minutt så er det bare tiririririr. Så jeg skrur da. Tiririririr. Men jeg bestemte meg når klokka bikket sånn 1, da bestemte jeg meg, det blir ikke stranda i dag. Det blir soving. For jeg orker ikke å drive og stresse med strand, jeg er jo på ferie og være jo for å liksom hvile og slappe av. Og da trengte jeg å sove, så da ble det det i dag. Så det blir ikke akkurat noe dagens skille, for den er helt lik som i går. Men ja. Nei, hva skal jeg gjøre i dag, tror jeg? Jeg tror jeg vet hva jeg vil. Jeg vil opp på borgen. Det har jeg lyst til. Og så skal jeg dra på en sånn... en restaurant. Som jeg har fått anbefalt. Den ligger rett borti høgget her. Så den er visst sånn kø for å komme inn på. Så den skal jeg teste. Men vi søder nå godt det var å sove lenge. Selv om at søvnen i seg selv... Litt sånn bob-bob. For det første er senga her... steinhard, og jeg får så vondt i hofta, for jeg sliter litt med hofta mi. For andre så hadde jeg så mareritt om at foreldrene mine hadde skilt seg. Og jeg og faren min bodde på så svært hus med basseng. Mens mora mi og søstra mi bodde et annet sted. Og jeg savnet mora og søstra mi så fælt, og grein og grein. Og jeg elsker å bade, og jeg badet, men det hjalp ikke mye mer. Jeg var grein i basseng og grein under vann, og jeg ville bare at de skulle komme. Og da var det godt å våkne og tenke på at hjemme i Holmestrand er hele familien samlet. Åh, deilig. Og der fortalte jeg litt om drømmen min, og det er litt rart egentlig at jeg gjorde det til dere, for egentlig så hater jeg når folk forteller om drømmene sine. For jeg synes det er så kjedelig. Jeg synes selv det er så innmari kjedelig å høre når folk skal fortelle hva de har drømt. For meg så er det liksom helt sånn... Hvorfor forteller du det? Det har jo ikke skjedd engang, liksom. Da blir jeg veldig uengasjert. Så sorry for det hvis det er flere av dere som hater det. Farian, jeg skrev feil på introen, så vi må ta introen på nytt. Det er jo episode 4, ikke 3. Hold linja. Nei, gud av meg, nå har jeg savnet dere. Jeg blir så glad. Herregud, jeg er nørd, ass. Jeg er så glad av snappene dere, så bare spratt jeg opp her. Jeg klør sånn i øret, for jeg er litt sånn avhengig av å bruke Q-tips. For jeg har ikke Q-tips, så nå bare føler jeg at øret mitt er fullt av ørevoks. Det første jeg tenkte jeg skulle gjøre, var å se om jeg har klart å få opp den her. Om den har blitt lastet opp på tuba, den første episoden av Makeup Marlin Reiser. Jeg bestemte meg for å slenge den ut på tuba også, for det er veldig mange av dere som har spurt, kan det være sånn å gjøre det fordi de skal på hytta, eller ikke har nok 3G, eller sånn, at da må de se det. Og du vet jo hvordan Snapchat funker, det blir jo slettet da. Og da er jeg grei, jeg lagrer hver eneste snap. Og så legger jeg det ut på tuba. På en måte, dette er det her, altså Makeup Marlin Reiser, er jo liksom reiseprogram i seg selv, og på en måte den, hva skal jeg si, handlingsvloggen. Mens det jeg filmer på fancy-kameraet mitt, det blir mer en sånn visuell, litt sånn fin turen fra Perga, med sånn musikk og ikke sant sånn. Så da får dere på en måte i pose og sekk. Åh, jeg bare kjenner, merker dere hvor mye energi jeg har nå? Det er fordi at jeg er utvilt. Jeg er utvilt, det er deilig. Vi ser min kanal. Min kanal. Ja, den er der. Da vet dere det, folket, hvis du har lyst til å se. Se episode 1 om igjen. Det er i hvert fall 1700 som allerede har sett det, så folk vil se det tydeligvis. Ta en liten titt opp i hjørnet og se! 17.037! Er det mulig? Det er snart 20.000 følgere, abos. Dagens outfit er denne jumpsuiten. Det ser ut som en skjørt, men det er faktisk en short, så det kan jeg like. Sånn ser den ut. Og så har jeg de gamle gode Ray-Ban-brillene. I dag går jeg uten sminke. Jeg bare tok på litt oransje på leppa, men ikke nå. Jeg orker ikke. Da Sandy Sun igjen fra... Hva var det det var? Urban. Jeg har blitt helt forelsket i disse. Digger det. Den her er altså så fin. Jeg synes den er så nydelig. Primark kostet sikkert 8 pund eller noe.
Vad väntar oss idag? Lika fint varje gång alltså. Otroligt. Nu bara drar jag om så jag får stängt dörren. Så. Bare å runde hjørnet, der inngangen til borgen. Så må man gå rundt hele for å komme helt på toppen på den siden. Der inngangen. Bare se så flott parka her. Der nede, det der jeg koser meg og shopper og spiser om kveldene, men i dag skal jeg spise bak her. Her. Hva det? En drikkedings? Vi går videre. Åh, se her da. Flott, Anders. Sjekk ut den der... Her da. Stikkveggen. Her kommer ingen inn. Wow. Tenk at folk bodde som her før. Eller bodde dem innenfor borgen, liksom. Oi. Oi. Står jeg bak et tre, for jeg tror at det noen som har spottet meg. Det var en jente som så veldig norsk ut, og var ikke på vei ut av borgen, men så fort hun så meg, så bare beina inn igjen til broren. Det er veldig gøy, og nå driver den plutselig og liksom snapper mot meg. Jeg ser dere. Dere prøver å være lure, men jeg ser dere. Kommer bort, hvis jeg bare holder meg her. Det tror jeg kanskje de kommer bort, de står og vurderer det. Se, så fint! Nydelig her! Nei, den går. Der gikk den inn. Det er han der. Jeg har fått nemlig en veldig god radar i det siste, på om folk kjenner meg igjen eller ikke. Fordi jeg ser på blikket, det er sånn, de ser meg, og så er det sånn, løper de bort igjen de kjenner, sånn. Og så visker de et eller annet. Det er liksom den faste greia. Folk er så søte, det er bare å komme bort. Etter turen. Den holmen der har jeg lyst til å komme meg egentlig over på. Man kan visst bare svømme over dit, har jeg hørt. Der borte, det den ene bystranda. Men den visst ikke så fin, sier folk. Her er kommet midt i et sånt gresshoppe helvete også. Smaker det sterk lyd. Svir i øra her, altså. Må jeg gå videre. Jeg misliker her nå. Det er at det bare går nedover og nedover. Og da må jeg jo gå oppover igjen etterpå. Det liker jeg ikke. Min plan er å komme meg på toppen av tårnet og skrike I'm the queen of the world. Ikke sant, Titanic? Han sier I'm the king of the world. Flott her da. Skal ha det. Skal ha det. Å, se på det deilige vannet. Å, nydelig. Lyst til å bade nå. Et litt øyeblikk så trodde jeg dette var sånne miner. Som ligger langs veien, men det er jo lys, tror jeg. Jeg tror det er det der. Fy, de farene har gått så langt og blitt så svett. Og så kommer jeg ikke til tårnets topp. Fader. Det er flottende her, og det er ikke det, men jeg skal på toppen. Der er forresten der jeg ble smørt på ryggen i går. Det var der. Ja, får jeg gå hele veien tilbake til hjem, da. Det rullet masse. Og jeg skal si dere en ting. Det er helt nydelig så lenge du trives litt i ditt eget selskap. Sånn hjemme, du vet. Når folk er borte og du har huset for deg selv og du liker. Da kommer du til å like dette også. Det som er nydelig med det da, for å si det sånn. Det er at man kan gjøre alt på sine egne premisser. For du vet jo, det er jo alltid sånn diskusjoner, når du er jævla sulten, og så er det sånn, men jeg vil ikke ha det. Jeg vil spise sånn, men det vil ikke jeg ha. Ikke sant? Så er det mye sånn der. Trenger å tenke på. Du er sulten, du vil ha det. Ja, da blir det det da. Det er ikke verre. Du kan stå opp når du vil. Du kan legge deg når du vil. Du kan være spontan. Du kan bare, oi, nå vil jeg det. Oi, jeg vil innom denne butikken. Alt er liksom... Jeg er jo ikke, altså selv om jeg sa til dere at jeg egentlig ikke synes det er så gøy å liksom møte nye folk på ferie, så er ikke jeg en redd person. Jeg er veldig imøtekommende, så det å snakke med nye mennesker er aldri noe, synes ikke jeg er noe skummelt da. Det er mange som har lurt på det, men har ikke du angst da? Jo,
Men jeg har ikke sosialangst. Jeg har panikkangst. Jeg hadde litt sosialangst da jeg var på mitt dårligste, men det borte. Nei, så jeg kan virkelig anbefale på det sterkeste altså, å reise alene. Dette blir ikke siste gang Makeup Marlin reiser alene, for å si det sånn. Det var helt nydelig dette. Dette blir en helt annen opplevelse. Altså, jeg elsker å reise med folk også, for da deler man opplevelsen, og det jo noe fint i det også. Men det bare noe med å liksom dra på eventyr på egen hånd, som gjør at man bare føler seg sånn som jeg lå og tenkte på i går i senga. Jeg har alltid liksom tenkt som folk sier sånn, I'm a strong, independent woman. Så har det på en måte aldri slått meg, så egentlig gått inn på meg hva det betyr, for det har på en måte kanskje ikke betydd så mye for meg, fordi at de siste årene jeg har vært dårlig, så har jeg vært så veldig avhengig av alle rundt meg, fordi jeg har ikke klart meg alene. Ikke sant? Men i går da jeg lå i senga, tenkte jeg sånn, fy fader, her ligger jeg. En kul, smart, uavhengig kvinne som klarer seg helt på egen hånd, og kan kose seg og liksom overleve og ha det bra helt alene i et annet land. Da ble jeg litt stolt av meg selv. Jeg gjorde det. Jeg tror det å reise alene er godt for selvfølelsen, ja, altså. Hvertfall for min. Yes, da er det bare danger of the walls collapsing. Håper at det ikke skjer akkurat nå. Det hadde vært litt kjedelig. Tusla jeg oppover. Jeg hater oppover bakker. Jeg hater knapper. Amen. Rekk opp hånda av de som liker nedover bakke best. Så dårlig form. Hater å trene. Gud, please, la dette være veien til toppen. Jeg orker ikke å gå feil mer. Jeg svetter i her, jeg er så sulten. Jo, hjem. Eller på restaurant, da. Jeg tror jeg liksom på toppklossen. Jeg var bare liksom spent på hva inni her. Ingenting. Det en sånn hul der. Det var ikke noe der heller. Det så mye ganger da. Skal gjøre sånn på skrekkfilm. Hello? Anybody here? Det så jævlig irri på skrekkfilm når du gjør det. Hvis du tror du hører noen i huset ditt, da du helt stille. Latt som du ikke er der og prøv å liste deg ut. Ikke begynn sånn hello anybody there. Nå snakker vi. Nå snakker vi. Ja. Yes. Åh, yes, jeg er på toppen. Dæven steik, altså. Shit. Wow. Dette er ikke for folk med høydeskrekk. Her går det faen meg rett ned. Shit. Jeg bor rett rundt kroken der. Så, er dere klare for dette? Jeg jævlig klar i hvert fall. I'm the queen of the world! Woo! Tror alle hørte. Yes! Det var deilig. Check! Check, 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 check på bucketlisten min over det. Det var egentlig ikke noe bucketlist, men det var gøy da. Fikk sånn adrenalin av det. Adrenalin altså. På kanten er det flere enn meg som alltid får sånn følelse av at liksom man får lyst til å hoppe ut, man får jo ikke lyst til å hoppe ut, men man bare får sånn dragning til å liksom bare, bare fordi man vet man kan, på en måte. Men jeg har jo ikke lyst til å dø, så jeg skal ikke hoppe ned, altså. Men det er bare noe med høyder og sånn, er det ikke det? Yes, altså! Fy fader, nå føler jeg meg helt queen, ja, altså. Yes, queen! Du og du, nå ble jeg sulten! Forbasket sulten. Nå må jeg komme meg til et sted å ete. Hvis man har lyst til å kjøpe seg en leilighet i Barga, den der er til salg. Sykt fin. Jeg lurer på hvor mye den koster. Se så fin. Det er veldig mye katter her. Det synes jeg er hygge. Hei, Loisen. Hei, Loisen. Hei. Overalt her, altså. Her er det noen som bor, liksom. Så sitter hun der og spiser frokost. Hæ? Jeg tror jammen min jeg skal ta meg en iskaffe. Fant en sånn nydelig kaffebar. Hei! Hei! Så
that's where you grind the coffee beans? Yes, but yes, this is a Brazilian Monte Alegre with Ethiopia Sindaco. Okay, da stoler jeg på hans ekspertise. Jeg skal få noe cold brew etiopisk kaffe. Bare skjære av seg en tåne, eller greit det. Få nå. Få nå. Dette klarer du. Kaldpresset etiopisk kaffe som skal opp I dette flotte vinglasset. En liten klump med gelé med noe melis på. Og vann. Det litt sånn Berlin-vibe her også, for de spiller sånn tech house. Det blir neste make-up Malin reiser alene til Berlin. Der har jeg vært før da. Jeg reiser gjerne alene til Berlin. Prima step. Fikk akkurat spørsmål, hva den geléklumpen? Det aner jeg ikke. La oss finne ut av det. Å nei, fyr. En slags melende sukkerklump med en svak, svak smak av bringebær eller noe. Her man kaldbrygger. Det tar 2,5 timer å brygge litt bitt kaffe. Nydelig. Det faktisk den beste kalde kaffen jeg har drukket noen gang. Den var så mild og god og forfriskende. Å, herregud! Jeg ladet ut etter kaffen, så jeg måtte bare tilbake på rommet nå og så lade. Så mens jeg sitter og lader nå, så driver jeg og klipper den der deadline-filmen min. Nå jeg sulten som en hund, så jeg orker ikke å lade så veldig mye mer, så stikker vi ut, ok? Hold linja! Vaskedama var akkurat innom, og anbefalt meg disse to stedene å ete. Sakis restaurant og Piccolo for gyros. Jeg snakker mye om hun der vaskedama, og at dere sikkert blir nysgjerrige på hvordan hun ser ut. Jeg må prøve å få til en eller annen snakk med henne før jeg drar hjem. Men nå har han dratt igjen, for hun er bare innom, ut og inn, ut og inn. Kom bare for å si hei. Han der, han har jeg sett flere ganger nå, han hilser på meg, han en hyggelig fyr, stopper opp og hoster sånn av og til, type. Nå skal jeg altså på Sakis, og der pleier jeg å stå kø utenfor, for der vi alle etter tradisjonell gresk mat. Der gutta, boys. Så gresk det her. Dette som Sakis. Se der! Sakis! Det her jeg skal. Nå har jeg fått meg bord på gata. Se så charmerende det er her. Jeg skjønner jo hvorfor folk står I kø for å være her. Utrolig. Jeg vet ikke jeg får en menu snart. Jeg sulten som en hund. Jeg har sagt det før jeg sier igjen. Hun, hun, hun. Jeg vet egentlig det ulv, men jeg liker å si hun. Family Restaurant Sakis siden 1954. Fikk jeg plutselig et lite glass med Oso. Det må vi teste. Smaker god gammeldags hostesaft. Tror jeg skal gønne en sånn Sakis spesial til en sånn liten appetizer forrett. Og selvfølgelig litt tzatziki og brød. Alternativ nummer 1 god gammeldags moussaka. Det nummer 1 også.
Alternativ nummer 2, det pork in earthen pot. Det tror jeg sånn der terracotta-potte med dette greiene her I. Nummer 3, sausage from village, altså pølse fra herfra. Spennende. Ok, kjør valg. Jeg tenker at det på tide at dere tar valget på hva jeg skal spise til hovedrett I dag. Jeg gir dere 3 valg nok en gang. 1, 2 og 3, ikke sant? Så bare sette I gang med det. Ok, dere har talt, og det var faktisk veldig jevnt mellom 1 og 3. Men det blir altså nummer 3, lokal pølse. Krysser fingrene for at det en god pølse. Det alltid litt sånn scary. Da jeg jo ærlig var I Frankrike, og jeg blir kvalm med å tenke på det, men da også bestilte en lokal pølse, og det var bare sånn innvoller som bare ramt ut som hjernemasse. Så jeg bare krysser fingrene at jeg gikk igjen. Takk for hjelpen. Tusen takk. Jeg vet også at Mythos ikke glutenfritt, jeg vet det, og det vet også det finnes glutenfri øl, blant annet Corona og Sol, for det lagd av maismel. Kanskje ikke maismel, men mais I alle fall. Men jeg har jo gått all in med både gluten og laktose hele ferien, jeg har jo tar avføringsbiller. Så ikke tenk på det. Men den ølen her altså så god at det verdt det, fordi altså, jeg egentlig ikke noe glad I å drekke øl til mat, men det noe med den her ølen som så nydelig. Her altså sake spesial. Det lukter helt nydelig. Satsiki den på plass. Å, fytte grisen. Dette var mums. Det var nydelig. Og dritvarm. Lokal pølse. Valg nummer 3 serveret, og den har den mistenkelig gjenkjennelig tupp. Hva jeg sier det. Så har vi en rask omskjæring. Ja. Så, det gjør ikke vondt, så det vi snart ferdig nå, pølsa. Så ferdig nå. Lukter litt sånn... Oi. Smaken for så vidt grei, men den helt rå. Den helt rå, liksom. Se hvor rå den der. Det bare rått kjøtt. Det bra, da? Ja, det var faktisk god. Mye bedre. Hei. Hva du vil? Nei, pølse vil du ikke ha. Vil du ikke ha pølse? Du vil ha det, altså, siki. Du så kresen? Fy faen, altså. Sitter her og nyter disse pølsene, og plutselig bare BOOM! Embla! Fra Fredrikstad, hallo! Så koselig! Ja. Så det mye veldig god business her på Sakis. Her står det folk og venter I klinger både her og både der, og nå jeg forsynad. For I business så det bare å få meg til å paye og komme get the hell out of here, så neste man kan komme og ete seg god og mitt. Fikk hyggelig å møte Embla forresten, hun var 13 år fra Fredrikstad. Skikkelig søt jente. Håper vi ses igjen, jeg ba om å hilse alle vennene sine I Fredrikstad. Selvfølgelig spre ordet, del Make a Marlin reiser alene. Alle du kjenner, og det gjelder dere også, fordi da kan det hende at Make a Marlin reiser mer, tror du. Jeg har en liten drøm om å reise til Sør-Korea, om ikke så veldig lenge. Så ja, her det bare, ja, vet du hva, folket? Jeg har sagt det før, jeg sier det igjen. Jeg har en liten hashtag, Make a Marlin reiser alene. Og hvis dere på en måte tagger bilder med den taggen på Insta og sånn, hvor dere kanskje for eksempel, jeg bare aner ikke, kanskje for eksempel bare anbefaler det til folk og sånn, så jo sannsynligheten større for at det blir mer reise. Bare sier, bare nevner det. Ikke noe press, noe pressure. Jeg møtte på familien igjen, som jeg var ute og spiste med I går. Hygge. Jeg tar trappene ned til byen. Jeg gruer meg allerede til å gå opp igjen, men det det verdt, for det så hyggelig der nede. I dag så jeg skal prøve å finne meg en god dessert. Det planen for byturen I kveld. Julet denne mormor har. Jeg ganske sikker på at det den mormor har. Det minner meg I hvert fall om barndommen. Jeg kjøpte meg en ring, ja, dere. Ser dere den? Nei, men der. Sånn gresk. Jeg fikk den her gærningen for 10 euro, og det sølv. Fin, med sånn gresk mønster. Ikke på, jeg synes, kom an da.
Den der. Veldig kul, litt sånn versage over den der da. Det anhenger. Der har du de der kule armbånda igjen. Vi har med smykkebutikken, så har vi her. Fine. Jeg plukket ut den og en sånn anheng. Er det så fint? Og jeg som liksom sa til meg selv før jeg dro at nå er det jo ikke noe mer å kjøpe her. Nå er det nok, Malin. Men et lite gullsmykke må være lov. Det er gull. Det er ikke helt gull liksom. Det er bare gull utenpå. Jeg vet ikke hva det heter når det er sånn bare trekt i gull. Her har jeg gønna en banan og sjokoladesoftis. Og hohoi! Vi ser også på den deilige isen som er her. Deilig. Sjokoladen var digg. Og bananen var digg. Dagens fun fact. Fun fact faktisk. Fun fact er at banansmak, den der banansmaken som de lager i godteri og is og sånn, etterligner og på en måte framstilt av en banansort som ikke finnes lenger. Den er utrydda. Så venter vi der. Ok, la det straks ut, men jeg skal gå og kjøpe en ny softis. Jeg er så nerd at jeg kjøper en ny softis for å ta bildene til Insta. Oh my god. Nå tusler jeg opp igjen til huset. Denne leiligheten er til salgs. Bare sier det, bare nevner det. Mora og faren min. Jeg vet dere ser på. Hæ? Hvem har bodd her? På sommerstid? Tilbake på rommet, og jeg har fått svar fra en som kaller seg Ask Seek, eller noe. At det heter gullbelagt når det bare er gull utenpå smykket. Så da vet vi. En liten ting, jeg var akkurat inne på Insta, og det er flere av dere som har begynt å bruke hashtaggen MakeupMolly reiser alene og sprer ordet. Tusen takk for at dere gidder å gjøre. Og til dere som lurer på hvorfor jeg driver printscreener alt det siste, tar sånn skjermbilde av snappene deres. Det er hver gang, hvis noen av dere skriver sånn, hallo, jeg elsker MakeupMolly reiser alene, så tar jeg et lite bilde av det, sånn at jeg kan vise det til eventuelle folk som eventuelt har lyst til å sponse, for eksempel en tur da, vet du, med mer MakeupMolly reiser. Så bare sånn at jeg klarer det, så gjør jeg det bare for å, ja, ha litt sånn, hva heter det, kjøtt på beinet. Så tusen takk for at dere sprer ordet, og gir meg så mange fine tilbakemeldinger, og følger med, og alt sånn. Det er kult at dere synes det er gøy, og jeg synes det er gøy, da er jeg bare sånn, jeg kunne gjort det her hver dag, jeg. Hver eneste dag. Vært ute og reist og laget det greiene her. Jeg digger det. Nå har jeg fått en kvise på kinnet. Det er noe særlig hyggelig, eller? Det ble noen timer opphold her. Det var bare det at jeg ble så engasjert og prøver å få ferdig den der til deadline klokka ett i morgen. Jeg begynner å nærme meg slutten. Det er mye jobb, altså. Så den kommer på tuba. Ja, den kommer i juli en gang, tror jeg. Sånn litt av video. Jeg tror nok vloggen herfra som kommer før det. Men jeg tenkte at jeg kan jo ikke bare bli stille uten rulletekst. Så jeg tenkte at vi fikk fyre løs rulleteksten nå. Takk for i dag. Takk for følge, og takk for igjen alle de prima tilbakemeldingene og alle som deler på Insta. Prima, prima, prima. I morgen så skal jeg komme meg tidligere opp, for da skal jeg på beachen. Og jeg har ikke sett noe mer til Chris, og jeg har ikke tenkt å legge meg i nærheten av der jeg lå engang. Jeg vurderer å dra på den delen av stranda som har litt sånn lyksige madrasser. Fordi jeg tenker jeg må teste litt forskjellig nå. Jeg testet liksom rimelig solseng. Jeg har testet håndkle på sand. Og da er det liksom lyksig solseng som er det neste. For der de har de der lyksige solsengene, nå har jeg sagt det veldig mange ganger, jeg vet det. Der spiller de sånn lounge music, så det er litt sånn der Café Del Mar, litt sånn dun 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 dun. Så det ser jeg frem til. Til i morgen. Men takk for følge, folkens. Vi ses igjen i morgen til episode 5. Ha det! Foto, Makeup Marlin. Regi, Makeup Marlin. Klipp, Makeup Marlin. Musikk, ikke Makeup Marlin. Programleder, Makeup Marlin. Ideeskaper, Makeup Marlin. Nå bare slenger jeg på masse nå.